Velkommen til dagens julekalender. Mitt navn Ada, og jeg leder I Senterungdommen I Norge. Jeg skal svare noen spørsmål om hvordan juletida for min del. Og første spørsmål hva eter du på julaften? For min del så jeg jo halvt svensk, så jeg feirer julaften I Sverige, og der eter vi svensk juleskinke, som helt fantastisk god. Men hvis jeg skulle ha valgt en norsk julerett, så hadde det vært pinjekjøtt. Det også fantastisk godt. Så hva som viktigste juletradisjonen for meg, så nok det å skru på Carl Bertil Jonssons jul på TV på julaften. Det da fortellingen om en ung gutt som ser veldig opp til Robin Hood, og som fra en rik familie, som finner ut at på julaften og jultida så skal han ta fra de rike og gi til de fattige. Det en fantastisk varm og god fortelling som gir deg skikkelig tro på menneskeheten altså. Så, beste julegaven jeg har fått. Vanskelig å svare på, men på ungdomsskolen så fikk jeg en gave av bestevenninna mi, som var en liten sånn boks, og inni den så lå det masse lapper, som hun sa at på dårlige dager og når jeg var trist og lei meg, så skulle jeg finne fram dem, og så sto det et tips eller en idé om hva jeg kunne gjøre for å føle meg bedre. Og dem har jeg fortsatt på soverommet mitt og plukket dem fram I ny og ned. Årets julegavetips, der vil jeg gå for et skrapekart av Norge med kommuner før kommunereformen. For da blir det mye artigere enn hvis du bruker med sammenslåtte kommuner. Så det liksom et tips som viktig å få gjort unna før en del av de kommunene blir sammenslått. Mitt ønske for 2019, det må være at Senterungdommen skal få masse nye lokallag, at vi får masse nye medlemmer, og I tillegg at vi får, ikke bare I Senterungdommen, men I alle partiene I Norge, at vi får inn massevis av ungdom I kommunestyret på fylkesting. Vi trenger ungdom som utfordrer den klassiske hvite mennene som pusher 50. Så det må være mitt største ønske. Og så til slutt, favorittnye norske ord. Der jeg veldig glad I ordet virde, fordi det minner meg om landsmøte, for der har vi det vi kaller en virdecount, der på en måte det handler om å få flest mulig til å si virde når de starter et innlegg på landsmøtet. Veldig koselig, slår rekord hvert år. Men om jeg skulle ha valgt generelt utenfor politikken, så det uten tvil ordet heim som favorittordet mitt. God jul, håper du får en fin førjulstid, og så snakkes vi på nyåret.